Hallo og velkommen til radio. Norges ultimate partyplaner hjelper deg å takle din helg. Mannen som kan alt om helg. Vi presenterer Vegard Tryggeseids helgestrategier. Helgestrategi 1. Hallo og velkommen til radio. Du legger kabal på en lørdagskveld, men du får ikke kabalen til å gå opp. Skyv kortene ut for kanten av bordet, sånn at de faller i gulvet og sprer seg utover, og gå vekk fra kortene og gjør noe annet. Jeg liker kabal, jeg, men hvorfor skal absolutt alle kortene opp på den øverste rekka her? Det spillet kunne godt moderert seg litt, og så kunne man ha sagt, ja, dette kortet her, det blir nede i kveld. Det kunne man tillate seg å si, ja, dette kortet skal ikke opp. Disse to kortene der, de kan bli der. De skal ikke opp i kveld. Helgestrategi 2. Nummer 2. Du vil kjøpe en PlayStation 4, men samboeren nekter. Si at du skal brenne ned leiligheten hvis du ikke får PlayStation. Helgestrategi 3. Du skal på middagsselskap og er redd at du ikke har noe interessant å si om deg selv, eller har noen fascinerende tanker eller anekdoter du kan formidle. Ikke dra på selskapet. Eventuelt dra på selskapet og finne opp en skrøne om deg selv, som at du har en bil som er parkert i, som står parkert i England. Sånne ting vekker interessen til folk da. Så hvorfor er den parkert i England, og hvorfor ikke Norge? Sånne ting, sånne spørsmål får du da. Og da har du vekket interessen din. Da har du vekket interessen til det, de. Ok. God helg!